Ha-ha. Ja. Hva er det du driver med? Kan du slutte å slå meg? Hallo? Din lille... Åja, hva er det? Se der. Hva er det for noe? Sånn. Hæ? Hva er det for noe? Du har sånn Hello Kitty-klistermerke i huet. Hjelp! Få det vekk! Jeg satte sånn klistermerke på huet av meg, se. Hva er det du driver med? Jeg biter deg her. Kan du slutte, din lille... Hva er det du driver med? Da drar jeg deg her. Ikke dra meg der imot! Det er hånden i munnen. Å nei! Jeg er kvalm! Æsj! Ja, og nå skal du bli med her. Nei! Jeg vil ikke være med deg. Du går på rommet ditt. Nei! Da drar jeg deg. Au! Slutt å dra meg der! Ikke før du går på rommet. Jeg går ikke, jeg. Da drar jeg bare hardere. Au! Gamle gris, da biter jeg nesa. Hva er det du vil for noe her? Er du å sitte fast? Slipp! Kom her, din lille. Bæsj. Hæ? Du er på skjeve. Hæ? Er du på skjeve? Ja. Kjeften da. Nei, nå har jeg nok. Men det burde ha fælt det. Au! Ai. Det var deilig, det. Hva er det du driver med? Kan du klø meg litt på huet? Jeg ser ikke noe, ja. Hvorfor gjør du det der? Kosepappa. Jeg er ikke pappaen din, jeg. Jeg er bare 4 år, ja. Er du 4 år? Kosebaby. Kose. Hei! Slipp meg, din lille... Dumme greie. Hva er det du driver med? Ikke stå her inne og rot. Hva er det du vil for noe? Da tar jeg baguette i munnen på deg. Vet du hva jeg gjør for noe? Nei. Kaste syltetøy etter på gulvet. Nei, vet du hva? Og jeg tok meg en øl. Ja, forresten, jeg bryr meg ikke heller. Det er så gammelt. Det er sånn i fjoråret, det. Hei. Ja, du må jobbe. Nei, men hva er det du vil for noe? Du skal jobbe, du. Nei, jeg vil ikke det, da. Da kaster jeg smørbrød i ansiktet. Det er varmt. Det var varmt, eget. Jeg kaster steiner på deg. Abbe! Ja. Det var noe... Nei! Hva er det du gjør? Hva var det her? Diamanter, jeg tar dem! Nei! Hjelp! Politi! Jeg blir ranet! Ape leker med deg! Jeg drar deg i slipset! Fitt, rakkeren! Ikke dra til kamera. Hei, hva er det du sier for noe? Skal jeg dra til deg? Hjelp, øksemann. Du skal få 50 kroner hvis du tar vekk den muggeåpen. Jeg tar for 1000. Ok da, gå vekk med din stygge ape. Jeg drar til deg. Jeg bryr meg ikke. Kan du kutte ut din lille... Ok, nå er det bra. Held deg ut av butikken. Abbe! Kløner også. Ja. Hva er det du driver med? Hallo? Hva er det du driver med? Da er jeg lugger deg også, jeg. Au! Lugge. Au! Det var vondt. Og jeg. Hva er det du driver med? Unnskyld. Jeg har så mye bukser, jeg. Og jeg må ha noe ting, jeg. Det var deilig, det, gutt. Kan du gå vekk? Gå vekk. Sånn. Ja, det var... Hva er det du vil for noe? Jeg skal til Danmark.
Og da blir jeg med. Skal vi gå til Tors en dram? Ja, og danskepølser. Danskepølser. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Takk for vars. Her er jeg. Ja, og nå skal jeg gjøre noe, skjønner. Ja, men hva er det her for noe? Åh, det er en sånn Pokémon-greie. Hva er det du driver med, egentlig? Jeg rister leken. Ikke rist, da er den. Hei, hva er dette her for noe tull, da? Er du rapemonster? Jeg er rapemonster, jeg. Hør nå. Bæsj, du spidder på meg. Jeg skal synge og en sånn hør skips klokkens klang ding ding det var, da tar jeg munnen igjen. Jeg er fyllesjuk, jeg tror jeg går. Og nå er det meg. Ja. Nei, nå kan du gå vekk. Nei, men da er du vinn for noe, din lille møkkajente. Hei. Sutte, sutte, sutte. Jeg er suttemann. Vil du ha krabbeburger? Og jeg vil ha bannemeny. Bannemeny, bannemeny. Ja da, ja da. Ta burgeren din og gå vekk. Hei. Har du salat? Jeg går ut med en salatskjæring. Hva kalte meg? Ikke slem, slå i meg. Hæ? Hei. Det er meg. Ja. Jeg kan ikke rappe, jeg. Jeg har stemmen i deg, ja. Hei. Jeg visste stemmen. Jeg kan ikke prate. Å nei. Hva er det du må gjøre for noe? Hei. Hei. Her har du sett kjæresten min. Men nå må vi gå. Ja. Vet du hva vi skal gjøre? Vi skal kline. Hei, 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 hei. Ikke plak kjæresten min, lille dumme Rimi. Da kaster dere ut av butikken. Hva er det du egentlig driver på med, Rimi? Hold kjeften på deg. Du må jobbe. Er du... Nei, ikke ta der, ja. Hva er det du driver med? Jeg rister det. Au. Hvem i all verden var det? Jeg har ikke peiling. Da tar jeg og koser med deg. Du har hår også. Takk for maten. Hei, du har tatt hatten min. Nei, men jeg har ikke din hatt. Du har tatt hatten min. Nei, jeg har ikke det, din lille. Da tar jeg og døtter penger inn i munnen på deg. Oi, hør. Hæ? Hæ, du har penger i magen. Jeg tror jeg går på do og jeg har bæsjet mitt. Æsj. Fy, han var igjen. Hva er det du vil? Jeg er syk. Ja, men du skal være litt syk. Nei, jeg vil ikke. Da tar jeg tabletter ned i munnen på deg. Fy, han var igjen. Æsj. Det er noe av det verste jeg vet om medisiner og greier. Verden. Hei! Kutt ut den der rotinga der. Jeg prøver å føre en samtale her. Hallo! Er det mulig å holde kjeft, eller? Ja, nå skal du ta vaksine. Nei, jeg vil ikke. Jo, sitt stille. Da tar jeg benmarksprøve på deg. Det kan du gjøre. Sånn. Det var deilig med benmarksprøve. Ja. Hei. Du skal til også ta meg benmarksprøve. Abbe! Så da tar jeg og legger deg på operasjonsbordet, skal vi se. Tenna dine, ja. Der må vi bare... Nei!
Jeg bindet på, så du kommer ingen sted. Jeg kommer løs, og så tar jeg veska og slår deg i hodet. Au. Blablabla. Oi, jammer. Nå er jeg jo helt... Hva er det du driver med? Jeg tråkker på det. Au. Hei. Det er meg. Hva er det du vil for noe? Jeg er stedet nydelig lys. Ja, det bryr meg ikke. Bare svir deg. Au.